Hei, velkommen til guttas fiskeeventyr, episode 2. Og for anledningen så har vi hentet inn storfisken selv, Marius Paulsen. Hva dine erfaringer med fisking? Nei, jeg har fisket hele livet mitt, egentlig. Så god erfaring med fisking. Mest sluk, eller snakker vi litt flue også? Nei, vi snakker om flue og dubb, fluestang og sluk. Det hele pakken. Vi har med en veteran. Det blir artig. Let's go. Er vi klar for innsats da? Ja, nå er vi fremme med fantastiske bogey i vannet. Kun en liten spasertur fra maskinisten, så det blir bra. Du sa liten? Lekte litt kul, det var litt tungt egentlig. Du er klar? Det blir kul det her. Verdens lengste stang. Ja, jeg har lang stang. Så du fisket litt på første spotten her, men uten heller, eller hva sier jeg, boys? Nei, ok, greit. Vi ser noe vak ute på ånden der borte, så tenker vi å stikke dit og prøve oss. Hva vil du si, Pete? Ja, jeg fikk jo... Han var vel borte og touchet på kroken min. Åh, ja. Så lånte jeg stangen til deg. Så røyk snøret. Så du ferdig for dagen? Ja, ferdig for dagen. Ja, ja, ja. Usakelig. Jeg la jo vinne med fisk her. Å, det er fin, altså. Ser du ikke det her? Oi, dæven. Ja, for jeg må slite, du vet jo nå. Ja, men pass deg på det. Jeg prøver å få den her. Nå er det våt. Jeg har vært våt på fingrene først. Nå er det bak i stedet på en ryk her. Det blir farlig skiten her nå. Der er vi! Faen meg! Kroken! Ida. Hvor lød er det? Nei, ikke jeg. Åh, det er ikke... Åh, den der kan fort være et halvt kilo, ass. Ja, nå er den ferdig. Du må sette den. Våt på fingrene. Hold den opp, det kan være kvart. Kvart, da. Nei. Fy faen. Meget pene øre. Meget pene øre. Ikke verst. To tomler opp. Det er nydelig. Hvor er det sent til tidlig? Bombene smeller. Er klokka å se noe gjerne? Den er fin, vet du. Å, fy faen, har du hatt å få den? Det er faen, må jeg. Altså, det er sånn her øyeblikk man er for, altså. Det er helt magisk. Mens bomberen smelter, Pat. Enda ikke. Oi, sorry. Wow, kom hit. Fy faen, den er fin. Ah, den her må vi faktisk ta, Pat. Jo, jo, se på den. Han blør noe jævlig. Se på han. Grotesk. Det er jo bare fra kjeven. Nei, der er det noe å si. Jo, jeg tar den. Jeg tar den. Og det her er jo hjem til. Altså, se på den røden her da. Helt lydelig. Kan du bare snu og fortelle hva som skjedde, Pøl? Nei,
Det er bitter. Har du fått mange i dag? Hvor bitter er han? Ai, ai, ai. Det er stor fisk, en ny fisk på kroken da. Her er det bedre. Hva er det? Gud, noe ødelegg. Ja, det er en liten. Oppa, det er sånn at han steiner inn i stein. I helvete. Nå må han slappe av. Du er ikke våt på henne. Oh damn, bete godt inn der. Han må bete jævlig godt på oss. Hvor mange fisk har du nå? The legend has returned. Kan du ta kommentaren, Petter? Det er nå vi skal grille. Det er bedre sent enn aldri, da. Ja, det er sant. Klar for fisk. Må vi vise deg hvordan det gjøres. Ser han mens han ligger der da? Nei, jeg ser ingenting. Hvordan går det med kameramann? Går det bra? Han har slett et par sluka ører av stangen min, men det er noe skjedd. Nei, det er jo bare å ta i seg en snus og... Ta i seg en snus. Han har jo stått og fisket i 3 timer her nå. Fredrik har nettopp ankommet. Begynner å bli kjølig. Rundt vannet. Når sola gikk ned, så ble det bråkalt. Eller hva ble det? Frys. Men Patrick Berg, er vi enda med godt mot? Altså, jeg har jo fått alle fisken jeg har fått, så jeg er jævlig godt mot. Det er jævlig chill at jeg husker å ta med ulvangrenseren, liksom. Det var faktisk jævlig deilig at jeg tok med ulvangrenseren. Snakker vi denne her ulvangrenseren? Nei, det her er jo min genser. Ja, men det er beinhardt å være på tur med gutta for første gang. Dagens tur kan egentlig beskrives med ett ord. Skuffende. De sier at man skal glede seg på andre sine vegne, men det at Patrick får all fisken i dag, det går inn på selv det meste. Så satser på at neste tur blir annerledes med tanke på hvem som får fisk og ikke. Men man kan ikke alltid være best. Av og til ha med en dårlig dag. Så neste tur, så skal dere få se. Jeg har ikke noe tvil om at jeg er meget fornøyd med egen innsats i dag. Stod for all fisken nok en gang, så da håper jeg at seerne våre skjønner hvem som er storfiskeren i gjengen. Det er ikke noe tvil om det. Så blir det en ny tur i morgen allerede. Og da regner jeg med å holde opp formen, rett og slett. Så det er målet nå. Yes, yes!
I dag var det ikke helt sånn planlagt. Kom litt sent. Var til bursdagsselskap. Så jeg kom litt sent. Fikk vel en time med fisking og merket med en gang at jeg kom at det var ikke god stemning i fiskegruppa. Men Patrick klarte å levere som alltid. Forhold til den nye fyren jeg har fått, så vet jeg ikke helt hva jeg synes om han. Vi får ta det egentlig litt som det kommer. Men forhåpentlig det blir bedre. Så er det tur i morgen igjen, så da skal jeg være med fra start, og da håper jeg det blir bedre. Yes. Ja, satt vi her da. Nei, mine tanker var at dette var en kald opplevelse. Jeg tenkte liksom 13 grader, det er jo trope. Det var det ikke. Så nå fryser jeg, ganske klar for å komme hjem. Har ikke spist siden frokost heller, så begynner vi på tide med en bacon cheeseburger. Ja, da har vi kommet tilbake i bilen etter en fin tur. Så nå har vi noen kommentarer for å oppsummere. Kalt. Vil du starte? Nei, du kan få start. Nei, skal jeg start? Nei. Nei, det var en kort time. Det var jævlig dødt når jeg kom, så fikk jeg ikke opplevd så mye av fiskinga. Så jeg har egentlig ikke mer å si enn det. Gleder meg til neste tur. Ja, altså. Nei, jeg synes det var en fin tur egentlig. Fikk jo fisk, så meget vellykka. Herlig. Jeg kom til at tur startet fint, godt og varmt. Sol, fint vær, litt vind over vannet, så det var egentlig jævla fine forhold. Fikk jo noen opp, og det var en liten periode der. Det var bra høgg i fisken, men det døde litt ut etter hvert. Det døde ut etter hvert når det ble kaldere, og så får vi se. Så da var det bra å ta kveld. Men det kommer en ny episode i løpet av de nærmeste dagene, kan jeg vel si. Så det er bare å stay tuned og følge med. Tune in. Så blir det bra. Nei, på gjensyn.